Ser du etter drømmeboligen? Da har vi nå en flott mulighet på lager, nærmere bestemt i det populære og barnevennlige boligområdet Sommero på Dale. I Sigden 16 selges det nå en velholdt enebolig bygd i 2007 med stor dobbeltgarasje, veranda og en svært romslig terrasse. Den har en lys og trivelig stue med downlights, veon med flislagt pipe og varmepumpe. Et flott kjøkken i beis og eik med flis over benken, takhøye kjøkkenskap, matbod og en smart badløsning under vinduet. Lekkert flislagt bad med varmekabler i gulvet, vegghengt WC, dusjhjørne og en praktisk vaskeromsnisje. Det er også ekstra gjestetoalett med servant i tillegg. Boligen har totalt tre soverom og alle er av god størrelse. Det er også flislagt hall med varmekabler, en romslig veranda og ikke minst svært mange kvadratmeter med terrasse for lange sommerkvelder. Vil du vite mer om eiendommen, ta kontakt med Espen Bugge Larsen på 981 65000 eller espen@viseiendom.no.